4H, Dyrevernalliansen og Norges bygdekvinnelag deltar på denne høringen på vegne av organisasjonene som mottar organisasjonsstøtte over Landbruks- og matdepartementets budsjett, kapittel 1138, post 70. Og det gjør vi fordi forslaget om å kutte all støtte til organisasjonene er dramatisk. Det rammer 28 frivillige og ideelle organisasjoner, både økonomisk og organisatorisk. Organisasjonene mener forslaget om å kutte i organisasjonsstøtten står i kontrast til regjeringens frivillighetserklæring fra 2015. Der understrekes betydningen av frivillighet og viktigheten av å legge til rette for et sterkt sivilsamfunn. Ferske tall fra SSB viser at frivilligheten i Norge i 2015 bidro med en innsats tilsvarende 130 milliarder kroner i verdiskapning. Gjennom budsjettmidlene som gis over kapittel 1138, leverer organisasjoner samfunnstjenester og dugnadsaktiviteter mange ganger verdien av det beløpet vi får tildelt over statsbudsjettet. Organisasjonsstøtten bidrar til at vi løser oppgaver som staten ikke kan løse alene, og som bygger opp under de landbruks-, mat- og bygdepolitiske satsingsområdene. Dette er områder som kommer tydelig frem i kriteriene for selve ordningen. For oss som ideelle organisasjoner er frie midler helt nødvendig for å sikre forutsigbarhet for drift. Denne støtten er også et fundament for at vi skal ha kapasitet til å søke om prosjekter og til å arbeide for inntekter gjennom medlemskontingent og andre kilder. Det fremkommer i begrunnelsen for å avvikle ordningen at denne ikke skal bidra til større mangfold. Så langt vi kan erfare, har det de senere årene kommet til flere nye organisasjoner, og andre har gått ut. Vi mener derfor at ordningen bidrar til mer mangfold og økt frivillighet over hele landet. Når det gjelder forvaltningen av ordningen, så kommer Landbruks- og matdepartementet årlig med offentlig kunngjøring av midlene, kriterier for tildeling, informasjon om søknadsfrist og klare krav til rapportering. Regjeringen har ved tidligere statsbudsjetter foreslått endringer, men disse forslagene har ikke fått flertall fra dere her i Stortinget. Så, for frivillige og ideelle organisasjoner er stabilitet i denne ordningen svært viktig. Det gir forutsigbarhet, det gir mindre byråkrati og mer aktivitet. Så, på vegne av de 28 organisasjonene som får støtte over Landbruk- og matdepartementets budsjett, ber vi om at næringskomiteen medvirker til at ordningen i sin helhet tas inn igjen i budsjettet for 2018, og at ordningen videreføres med samme bevilgning til den enkelte organisasjon som for 2017. Og så viser vi til vårt felles brev fra organisasjonene, hvor vi har utdypet punktene våre nærmere. Tusen takk.